Herregud da. Filmer du? Hei, Jokan Daniel, Simen, og i dag er det en ny vlogg. Ja! Vi er nå på badet. Ja. Jeg vet ikke hvorfor. Men vi bare fant ut at her var det morsomt å filme. Så da gjør vi det. Så i dag skal vi på, en videregående skole i Kragerø. Ja. Og snakke med noen som skal bli helsearbeidere. Ja, så de skal stille oss mange spørsmål som vi skal svare på der nede da. Ja, det gjelder om sykdommen og litt hvordan det er å ha en funksjonshemming da. Det er det vi skal snakke med de om. Mm. Så la oss bare bli med på den vloggen. Ja. Det er mye snø! Ja, det er mye snø! Snør nå! Det er det visst bilen vår. Er du klar? Granka! Nå har du lest på bli! Hva er det dere snakker om familie og barn i fremtiden? Ja, også. Daniel, er du klar? Ja! Det er bra! Oi, Magnusjø Grande! Der kom det en bil, ja! Å, herregud, ja! Oi, det var iskaldt! Se på han idiot Fossmann, da! Du tuller! Han er helt... Jeg tror han kunne dra i det, da. Det er traileren, skjønner jeg. Verdens lys, stopp her! Ja, folkens, det er en vlogg i dag, som dere ser. Vi har ikke filmet så mye vlogger i år, så vi håper dere liker denne vloggen her. Vi har kjørt i 11 minutter nå, cirka. Vi har ikke kommet så langt, men det er ikke så langt fra der vi bor til Kragerø da. Så det tar ikke så lang tid egentlig. Nei, det gjør ikke det. Bare 35 minutter til da. Så da ses vi etter hvert en kilometer videre. Må lese litt for å finne spørsmålet og svare om det. Ja. Følg veiens forhånd. Det er nemlig det vi skal. Vi skal svare på spørsmål og snakke litt om funksjonshemming. Det har vi kanskje sagt, men sier noen til. Om 300 meter fra den første avkjørselen i rundkjøringen. Framme på videregående. Vi prøver å finne veien inn til parkering. Det gjør vi. Jeg har aldri vært på denne skolen her før, så det blir spennende. Er dere klare? Ja. Jobber med saken. Nå har vi kommet oss fram til videregående. Dette blir spennende. Bare sånn lite sånn input til den YouTube-kanalen. Ja. Jeg har jo holdt på noen år med
med YouTube nå. Altså for meg, jeg bare gjør som de sier, hvis det er noe jeg skal hjelpe dem med, og så er det de som styrer den biten. Men underskudd, i hvert fall for min del, så er det underskudd å drive med YouTube. Det er vel det er en dårlig butikk. Hva var det som inspirerte å starte med YouTube? Det var egentlig en prøve på Dennis når de drev med YouTube, som gjorde at vi hadde lyst til å starte. De kom jo fra samme sted der vi kommer fra. De bodde til og med i samme gate. Da ble det til at vi startet av. Og de kom hjem etter å ha vært ute og hylte på vei inn, og så hadde de sett Prebz og Dennis. Og jeg visste jo ikke hvem de var nesten engang, og syntes det var litt merkelig at de var så kjendiser. Men hele det skoleåret som var nå, så ringer det barn. Vi bor jo ved siden av barneskolen. Og de ringer på 7:30 om morgenen for å få autografkort. For meg så blir det helt så merkelig. Men selvfølgelig, det er jo hyggelig da. Gullsnutten på NRK det ene året i 2017. Og da var de da på en måte nominert, og det var liksom egentlig litt spikere at de skulle vinne den prisen. Alt var tilrettelagt i utgangspunktet for da rullestolbrukere til arrangementet eller TV-opptaket som var. Så kommer vi året etterpå og blir invitert inn dit. Er ikke nominert eller noe. Vi måtte kjøre inn en annen inngang. Det var ingenting som stemte for rullestolbruket i det hele tatt. Så det er en sånn litt rar påklistret greie som vi opplever da. Det er både litt sånn sårt å se det. Som jeg sier på den videoen nå, så er jo Simon Daniel heldigvis sterke nok til å stå ude. Det fatale er jo da at hvis det er en gutt eller jente som sitter på gutterommet og ikke har de kreftene til å stå imot det, så blir det forferdelige konsekvenser. Og det er det som gjør litt vondt for meg. Jeg vet at de minnet tåler utgangspunktet der. Men det har vært viktig å ta fram den agendaen selvfølgelig, samtidig som å fortelle hvordan livet med Duchenne eller en personshemming har vært det. Eller er. Man kanskje jobber litt flere dager i strekk, og så kan man fri noen dager. Og de kan jobbe litt forskjellig arbeidstider. At man har på en måte litt bakgrunn fra kanskje helsefag. Det var veldig hyggelig at dere kom. Ja, da var vi ferdige da, folkens. Hvordan var det? Det var gikk veldig bra. Det synes jeg også. Det var spennende å snakke med de om de tingene og de spørsmålene. Hva synes du var på? Jeg synes det var bra. Ja. Det var det. Håper de synes det også, at det var lærerikt. Mm. Det var jo på en måte for videregående da. Så ja, den videregående skolen i Kragerø. Så nå skal vi hjemover igjen da. Så vi snakkes etter hvert. Cause I'm scared of feeling lost tonight. Nå har vi stoppet for å få i vår slipmat før vi tar veien hjem. Så vi står nå på Spar. Vi vet ikke helt hva vi ville ha. Vi tror det blir pakket. Ja, så, det blir nok. Da ses vi når vi har fått maten. Ja. Her er maten, Daniel. Tusen takk. That I think of is true. It's so obvious. But I'm holding. Ja, jeg vet ikke hvordan jeg har gjort det nå etterpå. Det er lenge, det var ikke så mye som forrige gang da. Oh no. And I must confess that you don't touch me like I touch you. Never blush, baby, when I kiss you. But you don't. And I must confess that I wish I'd find someone new. Ja, da har dere sett videoen fra når vi var i Kragerø og på skolen. Så litt om hvordan det er å leve med funksjonshemning da. Ja, så har vi et lite klipp fra da Daniel veldig mange ganger prøver å filme kødda, men det går ikke alltid som planlagt når vi filmer kødda. Så her får dere sett klippet. Simon! Simon! Kan du komme ut til meg litt? Wow!
Det skjønte du med en gang, ja. Ja, gidder vi ikke å gjøre. Skjønte du jo ikke, jo. Eller, skjønte du det, da? Nei, men jeg så den jo. Håper dere likte dagens video. Det gjør vi. Så ses vi i neste video. Ja, på fredagen faktisk. Ja. Da kommer en video fra Lana, så gleder dere til det. Gjerne del videoen med dine. Gi den en like, kommenter. Har dere ikke abonnert på Anna Simen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av Dasene. Så ha det!